fuck Eivind. Ja, Ok, men nå viser vi denne sporten her, da. Den er jævlig enkel. Eivind! Ok, vi dreper 200 mer nå. Fuck, nå vil jeg komme opp til det jævla grønne huset. Som jeg egentlig vet. Vi går ikke på samme spot samtidig. Ja, men se da, Eivind. Gå på en annen spot. Ok. Men se da, du hopp ned på den her. Hopp ned på den nå. Eivind. Ja. Der. Herregud, noob. Kan vise deg. Det er mulig å treffe det siste jeg er. Jeg vil du skulle gjøre sånn som du gjorde. Superfarten. Hvordan klarte du å få sånn super? Nei! Eivind måtte skyte i vinduet. Ja, jeg måtte. Hvor er det å knuse i vinduet? Ah! Jeg visste ikke knuse i vinduet. Ja. Øglig vettemann. Nei, tiden går ut. Jeg kødder. Det var en veldig bra video da, hvis tiden går ut. Ja, den her må vi avlogge. Herregud!